Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da kom jeg som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen er der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegget gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler dere å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her i denne bygningen, fatter du? Forut.
alt for mange soldater. Verdammte Karre! Ständig läuft Öl aus. Mann! Dieser verdammte Motor! Sieht was mit dem Scheinwerfer? Nichts zu sehen! Nichts zu berichten! Der Feldwebel trat an mich heran und sagte: Warum bist du nicht in deinem Schützengraben? Ich kann nicht. Einer von denen! Thank you.
Thank you.
Kann jemand mit einer Rakete bedienen? Större än jag trodde. Schickt sofort hin! Haltet eure Position und wartet auf Verstärkung!
Dass man mit seinen Schatten Räder ziehen kann. Also. Er i feil etasje.
Kom igjen. Hvor er du? Solveig? Mamma? Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med nødt å stoppe det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skadet i deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg er for verdifull for han. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Jeg må finne noe viktig. Følg meg. Skynd deg! De er her! Skynd deg! Vent! Jeg legger til fortsatt! Vi må dra. Ikke ennå. Men finn ut hva som foregår. Hvorfor det? Dette er ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut! Du skjønner at
må stoppa dit for å produsera meir tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppa sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på fruo. Shit!
Vermutung ist zu wenig. Lastbilen. Nå med sjansen. Fort! Før de kommer sikkert til noe. Jeg følger etter dem. Dette vår vei ut. Jeg har ikke styr! Våpnene! Og kommandoen! Og kommandoen! Følg deg! Det ingen kommando. Det dotter mi. Meine Tochter! Ikke en dråpe. Forstår du? Jeg elsker deg. Thank you.
über ein kleines Flugzeug. Er hat eine miese Laune an die Scheiße. Er will unbedingt den Löffel abheben. Er soll zu Hause Familie haben. Moment! Thank you.
Solveig, du må gå. Jeg gjorde dette for deg. Jeg må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Du må överleva. Vi trenger deg, mamma. La meg bli med. Vi må fortsette fremover. Våkne opp! Solveig, våkne opp! Som du kan se av de vedlagte dokumentene er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. De har mer tungtvann i kaien. Jeg må ødelegge det før båtene kaster loss mot Tyskland. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det finnes ingen motstandsbevegelse, mamma. Det er bare meg.
De laster tungt over alle lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebiler drar herfra. Der vannet. Wenn man mich fragt, sag ich, dass ich nichts weiß. Er hat seine gesamte Tagesration. Einer von denen! Ich hab hier drüben einen! Oh Gott, tu ihn. Bare to steder igjen nå. Denne kommer jeg til å trenge.
kan være bygget, det markert på planen. Jeg må finne politistasjonen. Dør vent mot havet. Dokumentene nevnte noe om under bakken.
an ihren Beinen! Den metalluken. Thank you.
Det her. Jeg må ødelegge alt. Det er Kajen som ble nevnt I planen. Auf, Kanadino! Geh dir! Ah! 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 Ah!
Der er kajen. Tyskerne oppbevarer tungtvannet der. Ok, det var alle.
An alle Truppen, Rückzug zum Bunker. Wir müssen das schwere Wasser wegschaffen. Du musst findest mehr Tunkwandsmapper weiter bunkern. Alarm! Alle Patrouillen müssen das verbliebene schwere Wasser zum Bunker schaffen. Wir werden angegriffen. Thank you.
Wann es kalt ist, Tyskland. Ich vet ikke hva du prøver å lage med, da. Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russerne lager det før oss? Eller britene? Dette en makt. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier!
Schritt weiter!